Vi får besøk av Nadia Ansar. Nadia er forfatter av boka Min skam, som sikkert mange har lest. Hun er psykolog med spesialisering, nå må jeg kikke på lappen, i emosjonsfokusert terapi og spesialisering i klinisk familiepsykologi. Hun har en doktorgrad i emosjonsfokusert ferdighetstrening for foreldre, og er vant med å holde foredrag og kurs i emosjonsfokusert terapi og veileder psykologer og annet helsepersonell i det samme. Nadia lever selv med en sjelden diagnose og er gift med Abid Raja, som også lever med en sjelden diagnose. Og hun er invitert hit i dag for å snakke om hvordan vi kan håndtere hverdagen med en sjelden diagnose, både med bakgrunn i sin egen fagkunnskap og med sine egne erfaringer. Så Nadia, velkommen opp til oss her. Ta gjerne plass i en av stolene. Applaus. Vi ønsker alle velkommen opp hit. Og så vil jeg også ha en applaus til Anette Remme, som skal være med og lede denne seansen. Anette har, som har vært omtalt tidligere i dag, jobbet mye innenfor dette feltet, har holdt innlegg og presentert rapporten Koble kropp og sinn, og er den i FFO som jobber kanskje aller mest med disse problemstillingene. Så jeg er veldig glad for, Anette, at det er nettopp du som skal lede samtalen med Nadia. Så vær så god. Takk. Jeg har tatt med meg da, både boka til Nadia, hvis noen av dere ikke har sett hvordan den ser ut, som heter Min skam. Og også rapporten Koble kropp og sinn, som da altså ble presentert på sjeldendagen i fjor. Så hvis noen har lyst til å se tilbake på opptak, men ikke fikk det med seg, så ligger det også ute på nettsiden vår. Så jeg har i min rolle i FFO jobbet litt med dette med hvordan medlemmer i våre medlemsorganisasjoner opplever hverdagen med en fysisk diagnose og hvordan det påvirker den psykiske helsa. Og Nadia, du har skrevet om psykisk helse, både dine erfaringer, og du har også skrevet, som du benevnte, doktorgrad, og på mange måter jobbet med dette. Så det er veldig spennende at vi får muligheten til å utveksle litt erfaring, selv om det først og fremst skal handle om deg og din bok. Jeg tenkte at du bare helt i starten kunne kommentere på den skyen vi så her. For nå var det ikke planlagt at noen skulle sitte og kommentere, men jeg tror vi kommer til å komme innom mange av de ordene som kom opp. Tidligere i dag så var det en tilsvarende sky hvor det var mer snakk om systemet og tjenestene, men her så jeg jo mange ord som handlet om vennskap og kjærlighet og det å bli sett og hørt og tilhørighet, som også er viktig for alle mennesker, men som kanskje kan være ekstra utfordrende for noen av de som lever med sjeldne diagnoser. Jeg tenkte jeg skulle starte med et sitat fra boka di, for å komme oss inn på tema følelser. Der har du skrevet at dersom vi ignorerer følelsene og feier dem vekk, blir det til psykiske vansker som blir større med tiden. Og siden jeg hadde unngått mine egne følelser så lenge, var de tilhørende emosjonelle behovene fortsatt umøtt, og mine gamle sår var blitt større og vondere med tiden. Det er noe jeg fant fra boka som på en måte beskrev litt hvorfor det er så viktig å snakke om følelser. Og så har du valgt å skrive en bok om skam. Så jeg vil spørre innledningsvis om du kan si litt om hva du tenkte du ville formidle med det, og hva det er som er så viktig med å snakke om følelser. Ja, det er litt av et spørsmål å svare på kort tid her, men det er jo litt sånn som du sier, da, at det er en ting som slo meg ganske langt inn i min psykologutdanning. Jeg har jo vært psykolog i 20 år faktisk i år. Og det var egentlig sånn cirka midt i midten av min karriere som psykolog at det plutselig gikk opp for meg. At jeg altså, virkelig skjønte at hva er fellesfaktoren? Hva er den ene grunnen, ene forklaringen eller ene forholdet som vi vet alltid er til stede når mennesker strever med psykiske lidelser? Jo, det er emosjonsunngåelse. Visste dere det? Det er mange som ikke vet det. At det er én fellesfaktor som går igjen, og det er at når følelser enten feies vekk under teppet, så kan de enten bli veldig sånn, ignorert og overkontrollert, og dermed overregulert, at vi later som om de ikke er der. Eller så kan de bli overveldende og eksplosive. Det vil si at de, når de følelsene kommer til uttrykk, så blir vi ofte skremt av både våre egne reaksjoner og andres reaksjoner.
Og begge deler uheldig. Både det å overregulere og kontrollere, eller underregulere ved at man på en måte kjenner at man ikke har noe kontroll, uheldig for psykisk helse. Så de blir ikke borte av å bruke disse mekanismene. Snarere tvert imot så kommer de bare sterkere og sterkere tilbake. Og det vi også vet fra forskning i dag, det jo at følelsesunngåelse veldig ofte bidrar til forhøyet stress. Og med forhøyet stress så bidrar det også til en forhøyet aktivering av HPA-aksen. Altså den her både kortisol- og adrenalinkjøret. Det bidrar gjerne til å både forgifte kroppen, svekke immunforsvaret, og det forhindrer utvikling av hjernen. Så det ganske alvorlige konsekvenser av å unngå følelser. Så derfor så har jeg blitt veldig sånn opptatt av at ja, hva er det som virker helsebringende? Det er det motsatte. Det er å snakke om særlig vanskelige følelser, de som vekker emosjonelt ubehag. Og den følelsen som vi vet fra forskning er den mest intense, smertefulle følelsen å ha, det er skam. Så derfor så må vi snakke skammen ihjel. Og det betyr at, og hvorfor det? Jo, fordi at skammen tåler ikke dagslys. Hele poenget med følelsen skam er at den vil at du skal bli borte, at du skal forsvinne. Det er den følelsen som er vanskeligst for oss å avlese hos andre mennesker. Det er utrolig vanskelig å se på andre mennesker når de skammer seg. For det er nesten ingen indikasjon på det. Det synligste tegnet er jo rødming. Men det er ikke alle som rødmer. Jeg rødmer ikke så veldig synlig, så det er ikke så lett for meg, for andre å se når jeg skammer meg. Men man kan se etter andre tegn og signaler. Veldig ofte så vil den som skammer seg kanskje både kjenne en slags tap av muskler i halsen, nesten liksom at man på en måte kollapser litt sammen. Og handlingstendensen i følelsen er at man vil egentlig enten grave et hull i bakken og bli borte, eller å gå hjem og trekke dyna over hodet og bli borte og vente til følelsen over. Så det som dessverre truer litt og gjør at skammen vinner, er at vi unngår å snakke om det. Og det gir de beste vekstvilkårene for skammen. At da er vi ofte alene. Vi opplever å være ekskludert fra flokken eller fellesskapet. Og vi får ikke muligheten til å korrigere den indre opplevelsen og erfaringen, fordi vi ikke snakker om den. Så det motsatte derimot er å snakke. Det er da man skjønner at det er en grunn til at vi har de følelsene. Det er jo en grunn til at vi mennesker også må ha skam. Skammen på sitt beste, når den er adaptiv og sunn, så bidrar den til å gjøre vi-et til noe større enn jeg-et. At vi tar hensyn til sosiale regler og koder, at vi passer på at andre også skal få plass, at vi ikke skal ta for mye plass selv, at vi passer på å ta hensyn til sosiale koder. Så det er kjempeviktig i sosialt samfunn som vi lever i i dag, på sitt beste. Så det er en grunn til at vi har den, men kjenner vi den for sterkt, så kan den veldig ofte handle om at den var sunn og funksjonell den gang da, for lenge, lenge siden. Men at i nåtid så dukker den opp med større intensitet, fordi at noen av behovene i skam fortsatt er udekt. Så den koblingen i den setningen som handler om at jeg hadde oversett behovene mine i alt for lang tid, den er viktig. Og det er veldig mange som ikke vet at alle følelser har et tilhørende behov. Og når behovene i følelsen er umøtt, så kan de ofte poppe opp i nåtid, og komme i en veldig sterk intensitet, og skremme både oss selv og omgivelsene, og kanskje til og med villede oss. Og hovedgrunnen til at kanskje følelsene har en dårlig rykte, er nettopp fordi at det er de usunne, maladaptive, gamle følelsene, når de dukker opp i intensitet, som er det vi på en måte ofte beskriver som irrasjonelle reaksjoner, som egentlig bare betyr at man på sikt da, ikke har fått nok læring eller blitt sosialisert inn i måter å snakke om følelser på som er heldig og nyttig. Så poenget er hvis du tidligere fra barndommen av lærer å bli møtt da, med aksept, forståelse, en følelse av at du er god nok som du er, at det er ikke noe galt med deg, det er ok å være som deg og tenke som deg, og det er ikke noe hverken fysisk eller utseendemessig eller på andre måter noe som gjør at du er mindre verdt enn andre mennesker, da ville behovet i følelsen skam vært dekt, og da ville ikke den følelsen poppet opp i nyere tid og forvirret meg. Så det er litt derfor jeg ble plutselig i veldig voksen alder bestemt meg for å skrive en bok om skam. Takk, det var veldig nyttig kunnskap for mange, og dette er jo nyttig for alle mennesker, tenker jeg. Men så skal vi jo snakke litt om hvorfor vi har dette oppe på sjeldendagen. At det er kanskje ekstra nyttig for mange av oss som både lever med sjeldendiagnoser, er pårørende og jobber med det.
Du nevnte nå ordet stress i svaret ditt, så det minner meg om at i rapporten Koble kropp og sinn så har vi jo gitt en del oppmerksomhet til det med minoritetsstress, som kan være en av grunnene til at de som lever med sjelden diagnose er mer utsatt for psykiske plager, fordi at man i mange ulike sammenhenger, hvis man har en synlig diagnose for eksempel, blir konfrontert av omverdenen med at noe er annerledes, sånn som vi fikk høre om litt fra Alexander i stad, med disse barna på butikken, eller at man går rundt med kanskje usynlige behov som er vanskelig å få møtt, og at det gir stress i hverdagen. Og også dette med skam kan jo hende, jeg vet ikke om du tenker deg at noen kanskje også kan skamme seg over den diagnosen de lever med. Du kan få svare på det snart, men det jeg skulle spørre deg om var, for dette her er jo også litt tema i boka di, du snakker om det å ha vokst opp mellom to kulturer, skal si det sånn, og også om, du nevner at du har fått vite i voksen alder at du har en sjelden diagnose selv. Har du fortalt meg når vi forberedte oss til i dag at du har hatt en følelse av at det var noe galt, det er noe galt med meg fra du var barn, og så har du kanskje blitt voksen før du kunne skjønne hva det egentlig handlet om. Så jeg har lyst til å spørre deg litt om hva du tenker at det egentlig handlet om, og når vi nå snakker om personer med sjeldne diagnoser som kanskje kjenner seg igjen i det å bære på en skam eller å leve med mye stress eller sånn, så er jo det interessant å høre dine refleksjoner, for mange av oss kan det være vanskelig å skille litt. Hva er det som er hva? Er dette her følelser jeg har på grunn av den sjeldne diagnosen, eller på grunn av den situasjonen jeg står i på jobb, eller på skolen, eller på grunn av andre ting, da? Og mange tilhører jo flere minoriteter på en gang også. Så ja, hva tenker du at denne følelsen du hadde om at det er noe galt med meg? Hvordan vil du sortere og forklare den? Det er så godt spørsmål, da, Nette, å spørre, bruker jeg, så stiller man det spørsmålet til en forsker, så forsvinner den dagen her, skal jeg love dere. Og grunnen til det er at jeg skulle ønske at det var to streker under svaret, og det er det jo ikke. Og jo mer jeg lærte om følelser og psykisk uhelse eller psykiske lidelser, jo mer tydelig ble det jo for meg at det er jo ikke noe som heter en-til-en sammenheng mellom hvordan du ble født, hvilke erfaringer du gjør, og hva slags sår du får som voksen. Så poenget er at to barn kan vokse opp med akkurat den samme diagnosen, og oppleve og erfare akkurat de samme hendelsene rundt dem, men likevel utvikle helt andre typer psykisk, enten helse eller uhelse, som voksen. Og det viser altså dagens forskning at vi har brukt alt for lite tid på å undre og være nysgjerrige på hva er det som gjør at noen utvikler en eller annen psykisk lidelse og andre ikke. Vi har vært alt for opptatt av å tenke på at det er en sammenheng mellom å ha vært utsatt for vold og at du får den og den utfordringen som voksen. Og det er ikke sånn det. Det er mange mennesker opplever masse traumatisk og egentlig klarer seg veldig godt likevel, på tross av eller til tross for. Så det er et veldig, veldig komplisert spørsmål å svare på. Og det vi vet fra forskning er at vår genetikk, vår personlighet, vår medfødte temperament, vår måte å se og forstå verden på kan være veldig forskjellig, men det er til syvende og sist det som lager sårene våre. Det er hvordan jeg forstår det som har skjedd. Ikke hendelsen i seg selv, men min forståelse, mitt perspektiv på det. Så det, i fagspråk så kaller man det for mønstergjenkjenning. At to mennesker kan se ut i samme forsamling, og legge merke til to helt forskjellige ting. Jeg kan for eksempel bli veldig opptatt av det kritiske blikket på den siden. Det er ikke noe vondt ment mot noen. Det var ikke noen som var kritiske. Fordi jeg er i utgangspunktet veldig selvkritisk. Mens for et annet menneske så kan en rygg som vender seg sånn, eller en avvisning, eller det at noen ikke vil være sammen med, eller sånn, på en eller annen måte gjøre en bevegelse som gjør at jeg ikke har lyst til å bruke tid med deg, være noe som den personen legger merke til. Jeg holder ofte kurs med ulike psykologer. Vi har en tendens til å legge merke til helt ulike ting av det som skjer rundt oss. Og det er til syvende og sist det som lager sårene våre. Som igjen er avhengig av hva som er spesielt viktig for akkurat meg. Det er avhengig av min personlighet. Så det er den ene tingen. Og det andre er hvilken informasjon har man som barn tilgjengelig der og da, når det skjer. Så der er du inne på det andre punktet, og det er at jeg er jo født med en sjelden diagnose som heter Charcot-Marie-Tooth-syndrom. Jeg fikk vite om det i fjor. Da var jeg 43 år. Eller 42 og et halvt var jeg egentlig.
Jeg hadde alltid veldig viktig den alderen her, å passe på disse aldrene, at jeg skal være veldig presis. Og jeg hadde jo alltid tenkt at det var det sånn som du sier, jeg har alltid hatt en veldig sterk følelse av at det er noe grunnleggende galt med meg. Det er noe med meg som er annerledes. Jeg hører egentlig ikke hjemme i en eller annen, i hvilket som helst flokk, det er noe galt. Så det har vært alt fra en følelse av at de andre klarer å faste når de får beskjed om det, for jeg var vokst opp i en veldig religiøs patriarkalsk kultur, mens jeg kunne finne på å spise tyggis eller drikke litt vann. Ergo var jeg et dårligere menneske på en måte. Jeg fikk den forklaringen på innsiden. Jeg var en som skulka, en som dagdrømte når jeg fikk beskjed om å lese Koranen på arabisk, som var et språk jeg ikke forstod. Min forklaring ble at jeg er et sånt ulydig, slemt menneske som er syndig og som finner smutthull for å slippe unna ting som alle andre kan. Og på det tidspunktet så var jeg jo også motorisk klumsete, akkurat som i dag, og det er noe av det som på en måte representerer denne her nervesykdommen som jeg har, den nevromuskulære sykdommen. Det er at man er motorisk klumsete, og det er særlig noen skjevinnstillinger i hender og føtter som gjør at også det med svekkelser i muskelsystemet som gjør at jeg oftere jeg faller ganske lett. Jeg har strevd med egentlig all type motoriske aktiviteter før jeg var barn. Brukte kjempelang tid på å lære meg å sykle, svømme, stå på ski. Klarer det fortsatt ikke veldig godt. Jeg falt nå nylig. Jeg har faktisk fortsatt, jeg driver og peller ut noen sånne barnåler som etter et fall. Så jeg har vært konsekvent engstelig hele vinter nå, fordi det har vært så glatt. Likevel så går jeg med høye hæler, så det er jo noen som lærer litt treigere enn andre, eller er litt for forfengelige. Men det er jo noe jeg lever konsekvent med, men jeg hadde ingen forståelse eller forklaring. Så for meg så ble det den knaggen som var tilgjengelig på daværende tidspunkt, og det var fordi jeg har pakistansk bakgrunn. Jeg er annerledes, fordi ikke sant, jeg ser jo annerledes ut. Og det vi vet med skam, det er at skammen, det er noen temaer som går igjen i skam. Det er mange som ikke vet at skammen er egentlig litt sånn veldig ytrefokusert. Den er opptatt av temaer som utseende, kropp, styrke, størrelse, ferdighet, men også motorisk kontroll. Så det å miste kontroll over kroppen er per definisjon skamaktiverende. Og det har kanskje noen av dere merket. Jeg har i hvert fall blitt veldig bevisste. Og det er jo at når jeg tryner, så vil jeg helst ikke at noen skal spørre meg om det går bra. Jeg vil bare, og hvis jeg får det spørsmålet, så sier jeg det går bra. Og så vil jeg bare at de personene skal gå bort med en gang. For jeg vil ikke bli sett når jeg skammer meg. Det er hele handlingstendensen i skam. Hvorfor det? Jo, fordi at det truer min eksistens og plass i flokken. Hvis de andre ser at jeg er motorisk klumsete, så risikerer jeg at jeg blir ekskludert ut av flokken. Så det forteller jo litt om hvor utrolig sårbart det er med mennesker som har en funksjonsnedsettelse og kjenner på skam. Det er nesten umulig at den følelsen ikke blir aktivert. Og likevel så snakker vi så lite om det. Jeg synes det er ganske påfallende. En kjempesår. Altså, og det å skille seg, det ene er jo de som på en måte utseendemessig skiller seg ut. Sånn, noen har synlige funksjonsnedsettelser. Min er jo ikke synlig. Men det betyr jo ikke at den er mindre skal. Liksom, noen ganger så kan man tenke at okay, det å ha synlig er litt sånn som du sier. Det gjør at du får kommentarer fra andre som kan være kjempeubehagelige. Men den som ikke har synlig motorisk skade må hele tiden fortelle om det. Det er også ganske flaut. For veldig mange som ikke skjønner hvor motorisk tilbakestående jeg er egentlig. Sant? Kjempeklønete. Og jeg må hele tiden forklare, og det er folk sier, å nei da, det går så bra så. Og så skjønner de det ikke før de virkelig ser det med sine egne øyne. Oh shit, var det så ille til, ja. Så jeg blir på en måte aldri ferdig med det heller, ikke sant? Jeg må liksom alltid komme med en forklaring. Så er det jo litt sånn forskjellig. Jeg husker jeg også hadde en sånn, jeg hadde masse utslitt. Det var veldig synlig. Jeg husker det var skamaktiverende på en helt annen måte. For da så jo andre at jeg hadde utslitt på huden min, som var på synlige steder. Og da var jeg veldig sånn, hva er det de syns om meg nå? Hva tenker de? Tenker de at jeg er skitten? Tenker de at jeg spiser usunt, eller at jeg ikke passer på helsa mi? Hva slags ideer har de om at jeg ser annerledes ut? Mm. Så det forteller jo litt om hvor utrolig sårbare vi mennesker er i forhold til det med å føle på skam. Men at vi ofte kobler sammen indre opplevelser med den kunnskapen vi har tilgjengelig der og da.
Så poenget at hvis jeg som barn da hadde fått informasjon om at jeg hadde den funksjonsnedsettelsen, så jeg ganske sikker på at jeg hadde hatt i hvert fall én grunn mindre til å skamme meg. Sant? Så det fordelen. Men så hadde jeg en pappa som skammet seg veldig om at, for jeg har jo selvfølgelig, dette 50%, altså det jo en arvelig sykdom som betyr at jeg har jo fått den fra mamma eller pappa. Jeg skjønte veldig fort at det var pappa og snakket med pappa om det, og pappa sa jo ikke noe til meg, fordi at han skammet seg over at han hadde sykdommen. Og da sa jeg jo til han, ja men i alle dager, det jo ikke noe du har bestemt. Du kan jo ikke gjøre noe med at du født sånn. Du kunne ikke bare fortalt meg det. For hadde han fortalt meg det, så hadde jeg kanskje brukt i hvert fall, for det jo 18 år siden han fikk vite om det, da hadde jeg brukt 18 år mindre på å akseptere det jeg har i dag. Og så hadde jenta mi, som 18 år i dag, sluppet å gå gjennom akkurat de samme opplevelsene som jeg har i dag, med at hun ikke skjønte hva som var galt med henne. Og når hun fikk vite at dette kan være årsaken, så skal jeg si det, det kom noen voldsomme tårer der. Endelig forsto hun. Så jeg veldig glad på hennes vegne at hun får vite det som 18 år, og så skulle jeg ønske at vi hadde den informasjonen tilgjengelig, som gjorde at jeg for eksempel ikke, jeg skammer meg mye, men jeg har ikke så mye frykt. Og det en litt farlig kombinasjon, for hvis du skammer deg mye, men ikke har noe frykt, så tar du ofte sjanser. Så jeg vil jo ikke, jeg har jo brukt kjempelang tid på å akseptere at jeg motorisk klumsete, som betyr at jeg har bare dyttet meg enda hardere inn i ulike aktiviteter. Jeg bare jobber enda mer, bare jeg presser enda hardere på, så kan det hende at jeg blir god i det. Hvis jeg bare legger inn enda mer innsats, så blir jeg god i det. Og det som har skjedd da, at jeg har tatt mye risiko, så har jeg trynet mye i slalombakken. Jeg har ødelagt begge knærne mine, jeg har gått gjennom noen operasjoner som ikke har vært vellykket, fordi jeg har hatt den der sykdommen, som gjør at jeg kan ikke på en måte dra like mye utbytte av de operasjonene som for vanlige folk. Så jeg hadde jo på en måte sluppet en del av det, hvis jeg hadde hatt den informasjonen tilgjengelig. Så summa summarum, det jeg prøver å si, er at åpenhet vil likevel være en kjemperessurs og en kjempehjelp, uavhengig av hva slags tilstand du har. Nettopp både for å hjelpe deg selv med å akseptere, men også få en forklaring på hvorfor. Og hjelp til å også akseptere at det er noe man ikke kan styre og kontrollere. Da. Noe som ikke er under min kontroll, at jeg kan ikke bare skjerpe meg og ta meg sammen. Sånn er det bare. Takk, mange fine eksempler du kommer med som jeg tror mange kan kjenne seg igjen med. Eksempler på en måte, ulike ting som kan være triggende for en følelse av skam, som du sa. Og grunner til at det er viktig med kunnskap, åpenhet og dele, som du sier, i familien. Men vi har snakket mye om kunnskap tidligere i dag, men det har også mye å si for den psykiske helsa. Før jeg stiller dette spørsmålet, så tenkte jeg også legge til en ting, for når du nevner at, eller når du forklarer oss at skam henger veldig sammen med det å miste kontroll over kroppen sin. Så tenkte jeg et annet eksempel som jeg har hørt fra de jeg har intervjuet om deres erfaringer med ulike diagnoser, er jo den opplevelsen av å miste kontroll over kroppen sin i møte med helsevesenet. Når man kanskje gjennom et helt liv må gjennom mye undersøkelser, hvor man skal kle av seg og bli tatt bilde av eller undersøkt og klemt på kroppen, og veldig mye forskjellige folk skal gjennom. Men også de som lever med brukerstyrt personlig assistanse, for eksempel, som trenger hjelp til personlig stell og sånne ting. Det er en del av de tingene som man jo lærer seg å leve med, og mye av det man måtte gjennom mye i helsevesenet må man på en måte bare gjennom. Men bare det da å vite, når du sa det nå, å vite at hvis jeg kjenner på en skamfølelse, så er det veldig forståelig. For det tror jeg mange på en måte ikke har vært klar over. Hvorfor føles det sånn når jeg har vært inne hos legen og mistet kontroll over kroppen min, fordi noen andre hadde kontroll? Du nikker, du er enig at ja, jeg er så enig, altså. Så det er jo, altså det er jo en av hjertesakene mine. Jeg synes vi er alt for opptatt av, og det gjelder litt i forhold til dette med pårørende perspektiver, litt som også kommer inn her, ikke sant? At vi i møte med mennesker som har en eller annen funksjonsnedsettelse, så er det så utrolig lett å bli så utrolig opptatt av det ytre. Det atferdsmessige, det går på stell, praktisk hjelp, det går på hygienetilpasninger, det går på tilrettelegging av ulike slag, og vi blir veldig besatt av alt det litt eksotiske og rare som er på en måte mer det ytre. Og så glemmer vi det underliggende, det emosjonelle sporet, hvor ofte personer kan føle seg utrolig alene, og nesten deindividualisert, litt sånn følelse av at jeg har blitt tingliggjort fordi jeg har en tilstand. Og det synes jeg er så uverdig, og det er så hjerteskjærende
at man kan behandle mennesker på den måten, og at vi blir alt for opptatt av det. Og på atferdsnivå eller på praktisk nivå, så det så utrolig mange som kan bistå med hjelp. Men det på det emosjonelle at vi trenger folk som mest. Da. Altså, det veldig, veldig sårbart å bli alene og mangle språk for indre opplevelser, og heller ikke få hjelp av andre til å forstå at selvfølgelig det kjempeflaut å måtte kle av seg foran helsepersonell som man ikke kjenner til, dag ut og dag inn. Det hjelper jo ikke at man gjør det hver dag. Man er fortsatt det samme menneske med akkurat de samme følelsene. Og det å på en måte ikke ha kontroll, for eksempel det med, vi vet jo, jeg har jo en mann, ikke sant, men også en funksjonsnedsettelse, som også har mistet kontroll over sin egen, han har skrevet veldig mye om det i sin bok da, det å bæsje på seg, altså, hvor utrolig skamaktiverende det er. Miste kontrollen på den måten. Og så det andre som ser. Og hvis de som ser ikke har denne forståelsen, så blir det utrolig smertefullt og vondt. Og hvor viktig det å sette ord på det da. Og minne seg selv på at vi er tross alt mennesker. Og at det så mange som tror at det å ha en ytre sett, en funksjonsnedsett, det betyr at man emosjonelt sett ikke fungerer på samme måte. Og det synes jeg så provoserende. Og det vet vi jo ikke stemmer heller. Så, vel. Og så kom du fint litt sånn over nå i det med pårørenderollen, som var neste tema jeg skulle spørre deg om. Når du nevner at dette her med at de rundt blir så opptatt av de praktiske tingene, så det er jo liksom noe av det. Hvordan kan de som pårørende være litt mer bevisst på den rollen de i, og hva de kan gjøre for å støtte den det gjelder, til at ting skal oppleves ok? Så som du nevner, så jo du også pårørende til Abid Raja, da, som har en diagnose, og nå vet du også at du selv har en diagnose, og datteren deres har en diagnose, så dere jo en familie hvor dere flere som der for hverandre. Og du har også skrevet om i boka di hvor betydningsfull det var for deg når du møtte Abid og opplevde at noen kunne lytte til hele din historie og liksom støtte deg i det som du har opplevd. Så du kan si litt mer om det, den effekten av det å kunne snakke med hverandre, og hvordan skal vi gjøre det? For nå det mange her i salen som pårørende. Har du liksom noen råd til hvordan? Jeg tror at det hvis man tenker grovt sett om hvor mange mennesker det gjelder som har en eller annen funksjonsnedsettelse som enten syns eller ikke syns, og pårørende, så snakker vi vel om en fjerdedel av Norges befolkning eller noe sånt. I hvert fall en femtedel. Så det gjelder jo sinnssykt mange. Det helt sykt mange mennesker vi snakker om når vi snakker om dette. Det jo ikke så sjelden som vi skal ha det til. Det det ene som jeg veldig opptatt av, og det andre jo liksom dette med at det to sider. Det ene jo at som pårørende for min manns sjeldne diagnose, for min del, så var kanskje det verste hemmelighold. Det tok jo Abid kjempelang tid å være åpen om sin funksjonsnedsettelse, nettopp på grunn av skammen. Det var først når han skrev boka si for 2,5 år siden at han kunne stå fram med sykdommen sin. Da var han modig nok til å skjønne at jeg må gi det et ansikt, jeg må begynne å snakke åpent om det som feiler meg, eller det jeg født med. Men før den tiden så var det som pårørende utrolig vanskelig, for det var så utrolig mange hensyn å ta. Det var, vi måtte, uansett når vi skulle på ferie, så måtte vi sørge for at det var et ekstra toalett. Alle de andre tilretteleggene som vi ikke kan snakke med noen om. Det at det en mann som da blir borte hver frokost, som gjorde at jeg ble alene om alle tre barna hver morgen, fordi at han ble borte på do en time. Det var mange sånne temaer som gjorde at det ble kjempesårbart for oss som familie, og ingen å prate med, og mange opplevelser av å måtte gjøre det ekstra skiftet hele tiden, uten at det kan snakkes om, og også skammen jeg kjente over at jeg kunne være irritert på et menneske som ikke kunne gjøre noe med at han hadde en funksjonsnedsettelse. Så det var mange sånne temaer som gjorde at jeg var veldig sånn alene i en del ting da, og ingen som på en måte inkluderte meg eller spurte om jeg skulle være med i ulike sammenhenger og møte andre pårørende for å skjønne litt hvordan, altså ha et forum hvor jeg kunne snakke med andre. Så det det ene som viktig. Det andre jo at vi vet at det å være pårørende i seg selv kan være en psykisk belastning. Det som kommer av nettopp det med at man er ikke direkte den som på en måte går igjennom noe vanskelig, men den som kanskje må offre jobben sin, karrieren sin, vennene sine, det sosiale nettverket, har kanskje skyldfølelse hver gang man skal gå ut og møte venner, fordi at det riktig prioritering når jeg har en
hjemme som trenger meg, og som ikke kan gå ut og møte venner. Det så utrolig mange sånne bivirkninger da, av å være pårørende, som jeg synes vi har litt lite fokus på. Jeg skulle ønske at vi kunne snakke mer åpent om det. Og som også strever pårørende, veldig ofte strever med å forstå seg selv. Nettopp fordi at det ikke så mye språk for det. Det liksom ikke jeg som har en sykdom. Så hvorfor, jeg har på en måte ikke rett til å føle alt jeg gjør, så jeg blir veldig alene i det. Så det så noe som mange snakker om da. Og som kan ende opp med å få påfølgende depresjoner, som følge av å være vitne til det over tid, og mangle språk for det. Så, ja. Da kan vi kanskje gå sånn, spesifikt inn på det med da, å være foreldre, være pårørende i den rollen som foreldre til et barn med en sjelden diagnose. Da må vi over på noe håpefullt. Ja, og det skal vi også høre mer om etterpå, når vi ferdige, så får vi et foredrag om det også, stå i den rollen. Men da vil jeg ta et sitat igjen fra boka di, for der har du skrevet litt om det. Og du jobber jo med familier og med foreldre i din rolle. Og så har du skrevet at i sin isolasjon, og for å overleve sin eksistensielle krise, nummer mange foreldre ut det emosjonelle systemet. Så her sier du altså at man både er i en krise, og man skal håndtere det på en eller annen måte, og mange liksom nummer ut følelsene sine. Så ja, kan du gi oss noe råd på det? Liksom, hvordan skal foreldre få til å koble på sine egne følelser og stå i den krisen de står i selv, men også da være der for de barna som er helt avhengig av deg? Det jo en spesiell rolle å stå i. Ja, det en veldig spesiell rolle å stå i, og det jo det jeg har tatt doktorgrad i, så nå har jeg 5 minutter på å egentlig oppsummere det. Men kort fortalt, det jo litt som jeg sier at det håpefullt, fordi at jeg har sånn innmari tro på det, og det jo fordi at hvis man tenker sånn primærforebyggende, for barn for eksempel med sjeldne diagnoser, barn med en eller annen medfødt funksjonsnedsettelse, og i møte med, jeg har jo jobbet en del som psykolog med den gruppa også, og se hvor besatt foreldrene blir av det ytre, sånn som vi har vært inne på, dette med atferd, det med å fokusere på, for eksempel det barn med en eller annen alvorlig spiseforstyrrelse, så blir vi helt sånn obsesst, opptatt av måltider og alt det praktiske rundt det, og så glemmer vi følelsene våre. Og veldig ofte, det som skjer for foreldrene der, at deres egne følelser, de legger seg som en skygge mellom dem og barna. Og det skaper en avstand eller distanse mellom barn og foreldre, som foreldrene ofte ikke er klar over, og som gjør at barn blir alene om sine vanskelige følelser. Så hvorfor jeg så opptatt av det? Jo, fordi at ved å styrke foreldrenes emosjonelle kompetanse til å nettopp finne ut av hva er den skyggen for noe, hvordan skal jeg sette ord på det, hvordan skal jeg få hjelp til å sette de følelsene til side, det kan styrke relasjonen mellom foreldre og barn. Og det vi også vet er jo at den på en måte, altså den relasjonen mellom foreldre og barn, den er den sterkeste og den mest helende relasjonen vi har. Og psykologen og eksperten kan godt møte barn med ulike vansker, men vi vet at vi møter da barnet en gang, en sjelden gang, en gang i uka maks, kanskje ikke det en gang, men gjennom å hjelpe foreldrene med å styrke deres foreldrekompetanse, Så er jo disse foreldrene sammen med barna 24-7. De har en kjempeanledning, en kjempemulighet til å kunne forbedre barnets psykiske helse og hjelpe barnet med å forstå og håndtere sine følelser, nettopp også på grunn av det relasjonelle båndet som er der. Og det jo noen sånne konkrete ferdigheter som på en måte jeg forsket på, og det var jo særlig at vi tok jo inn alle barn som hadde en eller annen alvorlig psykisk lidelse, og så hjalp vi ikke barna. Vi gjorde ingenting med barna, vi så ikke dem engang. Og så hjalp vi bare foreldrene. Og så målte vi endring på barna, rapportert gjennom lærere og foreldre. Og det vi så var at bare gjennom å styrke foreldrenes emosjonelle kompetanse til å møte barns emosjonelle behov, da, så fikk barn det bedre. Og det var ikke litt bedre heller. Vi fant høy effekt av metoden. Kort effekt, men bare ved å satse på... Og hvorfor kunne vi det? Jo, fordi at vi hadde en grunnleggende forståelse av at foreldrene vil barnets beste. De gjør så godt de kan, og når de bommer, så er det ikke fordi at de er onde eller slemme, men fordi det kommer noen vanskelige følelser i veien. Og da trenger de hjelp av en terapeut som kan skjønne. For eksempel, er det rart at foreldrene kan kjenne på en grunnleggende frykt i møte med barn med alvorlige funksjonsnedsettelser? Nei.
Skjønt? Det er helt naturlig, det er helt vanlig å være redd for hvordan det kommer til å gå med barnet mitt i fremtiden. Skjønt? Og at den frykten, den legger seg gjerne mellom, og da blir forelderen mer nesten obsesst, opptatt av du må, du må, du må, du må, du må. Du må gjøre det, du må komme på skolen, du må dra, du må ta den medisinen, du må følge med på aktiviteten. Og så legger ikke merke til at det er en frykt som styrer overkontrolleringen av barna, og den kommer i veien. Så når de skjønner det, og de får nok validering og støtte i at det er ikke så veldig rart, at du blir så redd for de, prikk, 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 og får hjelp til å forstå det, så kan de i større grad legge bort sine følelser og koble seg på barnets emosjonelle behov. Og det er helende for barn. Fordi at det vi vet er at når barn blir møtt på sine følelser, så vil de gjerne oppføre seg atferdsmessig i tråd med foreldrenes forventninger. For de vet også at de må ta den medisinen, de må følge det regime med aktiviteter hos leger, altså all form for kontroll. De er klar over det, men de er ofte veldig alene om følelsen. Så møter de på det, så vil de også oppføre seg mye mer i tråd med foreldrenes forventninger. Så det er det som er så komisk. Dere har sikkert hørt om det, ikke sant? At sånne små ting, da, bagateller som at vi sier til små barn som slår, det er ikke lov å slå. Hvilke barn i verden er det som ikke vet at det ikke er lov å slå i Norge? Alle vet jo det, sant? Men når de likevel slår, så trenger de å bli forstått på noe følelsesmessig. Og det gikk igjen i den skyen, forståelse. Sant? Jeg forstår så godt at du blir så sint fordi du hadde lyst til å spille på iPaden, og så tok jeg den fra deg. Da skjønner jeg godt at du blir sint. Og så vil følelsen veldig ofte regulere seg selv, og behovet for å slå blir borte. Og barnet kan selv komme til at det var ikke helt greit at jeg slo lillesøster for det. Sånt? Så det er det som er litt mekanismen her hele tiden, at ha tro på at det å få hjelp til å forstå følelsen virker regulerende og gjør at barn oppfører seg i tråd med foreldrenes ønsker og behov. Da. Ja. Og da har vi jo snakket mye nå om hvordan du jobber, og mye om følelser egentlig hele veien frem til nå. Men vil du liksom forklare helt spesifikt emosjonsfokusert terapi? Ja. Som du har spesialisert deg i. Hva er det? Og hvis det er noen her som tenker at det der med hjelp og følelser tror jeg skulle hatt, liksom. Hvem er det? Kan man gå til fastlegen siden og si at jeg skulle hatt emosjonsfokusert terapi? Eller ja, hvem er det som burde gjøre det? Hva er det? Altså kort fortalt da, for vi kan jo tenke at all terapi eller all psykologi handler om å forstå følelser. Og på ett plan så stemmer det. Men det ene er å snakke om følelser sånn som jeg gjør nå. Det er på en måte effektivt til et visst nivå, men det er på en måte det vi kaller for top-down. Det går fra kognisjon til emosjon. Mens i emosjonsfokusert terapi så er vi opptatt av å jobbe med følelser når de er aktivert. Og kort forklart da, så handler det om noe som vi vet fra en del forskning fra minnerekonsolidering, som handler mer om at når vi er aktivert i en bestemt følelse, så er vi mottagelig for påvirkning. Ja, det betyr at hver gang vi er inne i emosjonelle minner, så kan vi tilføre de komponentene som manglet den gang da, som betyr at neste gang minnet lagres, så vil det som manglet være integrert. Så det betyr egentlig at vi kan jobbe med følelser når de er varme og potente, fordi at det bidrar til å lagre minner på en helt annen måte. Og det betyr egentlig at vi kan ikke forandre på fortiden, men vi kan forandre på hvordan vi forholder oss til den, og vi kan forandre vårt narrativ om fortiden. Og det er ganske helsebringende å ha med seg det perspektivet. Så det vi gjør da er at vi har ulike metoder for å hjelpe mennesker til å snakke, altså være i følelser når vi prater om det. Og når vi gjør det, så har vi noen bestemte mål, hvor et hovedprosjekt er å jobbe med episodiske minner knyttet til følelser, og gjennom det få tilgang til umøtebehov, som vi vet bidrar til å endre følelser med følelser. Så for eksempel, jo mer vi kan jobbe med å være i emosjonelt ubehag, jo mer vil vi komme i kontakt med hvilke behov vi hadde den gang da som ikke ble møtt, jo mer vil vi klare å gi oss selv det i dag, som gjør at skam for eksempel kan endres med stolthet. Det er mange som ikke vet at motsatsen av skam er stolthet. Så poenget er, kort fortalt, så handler det om at den eneste veien ut av smerten er gjennom den. Og derfor så jobber vi med å komme i kontakt med å hjelpe klienten inn i smerten. Ja. Så egentlig motiverende sted å begynne å avrunde i dag, at vi kan gå fra skam til stolthet. Ja.
Det er fint, fikk jeg en god motivasjon å begynne å jobbe litt med følelsene sine, at man kan ende der at man er stolt av det man har... Passe på ikke være for stolt, da. Da går det gærent. Og så, nå nevnte jeg det, at det kan være tips for folk som trenger hjelp selv, men for at det skal være sagt, så er det også sånn at du holder kurs for fagfolk. Det er mange fagfolk som følger med i dag også. Mm. Så det er også fint å vite for de som jobber i helsetjenesten, at det finnes kurs i måter å møte følelser hos pasienter. Mm. Det er heldigvis et veldig stort fokus på det nå. Så det er bra. Det trenger vi. Mm. Da tror jeg vi har brukt tiden vår, så tusen hjertelig takk for at du kom og delte masse nyttig kunnskap. Dette er, håper jeg har vært nyttig for mange, og ellers er det bare oppfordret til å fortsette å lese og lære om følelser. Det kan jo anbefale den her da, hvis ikke dere har lest den. Den er helt nydelig. Kjempe, kjempefin altså. Veldig fin. Og særlig siste del med alle disse personlige historiene kan jeg virkelig anbefale. Tusen takk for at jeg fikk komme.